Hei, jeg er herr G, din taktekkingsekspert fra Gerard. Hvis du ser på meg, planlegger du å kjøpe nytt tak. Du er kommet til rett sted. La meg ta deg med bak scenen på fabrikken vår. Hvis du er teknisk interessert, skal jeg avsløre produksjonshemmelighetene våre. Som første trinn blir sterke stålplater presset til våre særpregede profiler. Du lurer kanskje, hvordan forhindrer dere korrosjon? Utmerket spørsmål. Med et beskyttelseslag av aluminium og sink. De er perfekte livvakter for stål. Vi har tenkt på mikrosprekker også, så vi baker et lag med supersterkt akrylbelegg på begge sider av takpannene. Og det er ikke slutten på arsenalet vårt. Vårt legendariske hjemmelagde grunnbelegg beskytter mot UV-stråling. Vakre vulkanske steinkorn fra New Zealand gir produktene våre varig estetisk appell. Og glasuren på steinen øker motstandsevnen mot fysisk skade og gir en attraktiv siste finpuss. Så du skjønner, fordi produktene våre er ekstremt godt beskyttet, kan de verne hjemmet ditt i over 50 år. Takk for oppmerksomheten. Hos Gerard er vi glade for å kunne hjelpe. Vennligst ta kontakt for å få deg tak til morgendagens klima.